Sånn, da var det syltetøyglasset endelig tomt. Nå skal det gjenvinnes. Vet dere hvordan det foregår? Jeg en stor tilhenger av gjenvinning, og her avdelingen for råvarer. Alt dette her kan bli til noe nytt. Det som så fint, at i Norge finnes returordninger for nesten alt mulig. Det som så bra med gjenvinning, at alt blir brukt om igjen. Det som avfall for meg, råvarer for noen andre. Og har du litt dårlig samvittighet for at det ble litt sent i går, så er det bare å levere din. Så får du god samvittighet, og da alt helt sure. Her returpunktet mitt. Eller evighetsmaskinen, som jeg liker å kalle det. Her det bare å stappe inn flasker. Returpunkt for glass- og metallemballasje. Klarere kan det ikke sies. Inni her skal du ting som så stort. Ikke tørkestativer, ikke biler, ikke oppvaskmaskiner eller stereoanlegg. Inn her skal det bare være glass- og metallemballasje. Inn der, for du får plass. Her syltetøyglasset. Nå det avfall, og med en gang jeg slipper det inn her, så begynner magien. I love this machine. Det du som skal ha med alt dette her, eller? Det det. Nå skal du ned til Fredrikstad til gjenvinning. Det det vi driver med. Så bra, kan jeg bli med, eller? Velkommen til Sypus metall- og glassgjenvinning i Fredrikstad. Vi tar imot 70.000 tonn. Det det samme som 7000 flymaskiner! Og det kommer bare mer og mer! Her Vesterålen fiskeboller som jeg spiste i går. Nei, der han! Og den ene er til! Vi verdensmestre i gjenvinning. Alt det du ser her av metall og glass kan smeltes om igjen og bli noe nytt nesten helt uten å tape verdi. Det jo helt suverent! Her har du metall og glass. Det må skilles. Man kan ikke lage sykkel av glass, da knuser den. Det gjøres i den bygningen der. Nå skiller de det med enten hjelp av luft eller magneter. Og diverse måter å skille disse her fra hverandre på. Til slutt så ender det opp her. Ferdig sortert. Klart til å smelte sånt i nye ting. Sykler, bilfelger. Syltetøyglass, nye makrellbokser, eller hva du vil. På denne måten sparer vi masse energi, fordi vi slipper å lage nytt metall og glass, men kan bruke det gamle om igjen. Og da blir det selvfølgelig mindre utslipp av CO2 også. Og denne ordningen virker. Gjør du som du skal, så gjør disse folka det de skal.